Velkommen til Beckheim og Ness, og dette her Charlie Kirk spesial etter at den konservative politiske kommentatoren og aktivisten Charlie Kirk ble drept 31 år gammel med 2 barn og kone som etterlatt etter hans drap. Hva dine tanker rundt dette, Ola Asbjørnnes? Nei, nå har jeg snakket lenge med Helge Lurås i går i en episode, og så har jeg nå fulgt debatten litt i Norge. Og så for å rydde litt, da, så tenker jeg at foreløpig så vet vi jo ikke hvem gjerningsmannen så man skal ikke begynne å, som for ordens skyld, så kan det bli veldig dumt å synse for mye om gjerningsmannens motiver. Så kan man jo se litt på, altså for meg så var Charlie Kirk i mitt liv en ganske perifer skikkelse. Altså jeg har ikke mye forhold til TikTok og videoer og i likhet med de fleste 50-åringer, så jeg liksom, han har dukket opp her og der, men han har ikke vært noe sentralt for meg, selv om jeg har forstått at han har vært viktig for andre. Det gjorde jo NRK et stort poeng ut av i går. Jeg synes jo det de burde reflektert over i NRK jo hvordan da et så stort fenomen og en mann som så viktig for så mange unge ukjent for vår statskanal som får nesten 8 milliarder kroner i året. Hvorfor har ikke NRK gjort rollen sin som folkeopplyser? Så trakk du inn en del kommentatorer som skulle presentere Kirk og gjøre ham forståelig, og da nådde det jo det absolutte lavmål ganske tidlig i Dagsnytt 18, hvor du hadde en såkalt ekspert, hvis referanse til Charlie Kirk var at han var en slags Anders Behring Breivik-ideolog. Og det gjør det jo hele enda mer absurd, at her har vi da altså en mann som ideologisk sett ligger tett opp til Anders Behring Breivik, ifølge NRKs eksperter, og som har da millioner av entusiastiske unge tilhengere, og NRK har aldri laget en reportasje om det. Det en refleksjon. Men igjen, altså jeg føler jo at NRK dette nok et eksempel på at jeg føler at NRK og det vi kaller sånn tradisjonelle medier da, arbeider ganske hardt for å bli irrelevante da. Du blir dummere, og så det også denne gjengivelsen av Kirk, hvor jeg da snakker med folk som har fulgt ham lenge, ikke sant? Så jo dette veldig tendensiøse gjengivelser og kryssklipping, og det viktigste liksom, altså hvis du journalist så vet du at kontekst alt. Hvis du ikke gir en riktig beskrivelse av kontekst, så blir alt kunne klippes ut av sammenheng og fremstå mye mer provoserende eller opprørende eller tåpelig enn det Sånn at selve i allmennkringkasteroppdraget og folkeopplysningsrollen, og i dag så kjører jo VG videre i samme sporet med liksom at han en slags sånn rasistisk vaksinekonspiratør da budskapet i en VG-artikkel. Så igjen, tradisjonelle medier feiler, og så det da reaksjonene på et politisk drap. Og her mener jeg jo at venstresiden igjen feiler, altså den umiddelbare, absolutte liksom, reaksjonen jo selvfølgelig å ta avstand fra et politisk drap, altså det jo helt forferdelig, ikke sant? Altså, at den debatten, men så har du da en del da, med en da tidligere Rød Ungdomleder, denne Amrit Kaur, som da går ut og spøker med dette, og synes det ganske gøy at politiske meningsmotstandere dør, og mener at det må være lov å spøke litt drøyt. Og så tenker jeg sånn at jo, jeg synes det skal være lov. Jeg synes ikke vi skal bruke noen sånn straffebestemmelse mot Amrit Kaur, eller altså jeg synes folk skal snakke fritt og åpent, og vise hva som bor i hjertene deres. Og nå vet vi hva som bor i hjertet til Amrit Kaur.
Det som overrasker meg, at det overrasker voksenpolitikerne i Rødt. Det overraskende. Altså, Amrit Kaur har vært veldig åpen og ærlig. Hun mener at Jonas Gahr Støre støtter terrorisme. Hun nekter å ta avstand fra Hamas, ser på Hamas som en frihetsbevegelse. Hun mener at det pågår et folkemord som Norge tjener penger på, og som vi er med å finansiere gjennom oljefondet vårt, og at alle Israel-venner vi er nærmest å anse som ja, hva skal vi si, fyrbøtere for det internasjonale folkemordet. Og det er klart at når det er tankene dine, så er det ikke så underlig at du bejubler at en av fyrbøterne blir skutt. Ikke sant? Altså sånn at det jeg mener at det Rødt tar avstand fra, det er jo ikke teoriene til Amrit Kaur. Altså Rødt følger henne helt i. De mener at det er et pågående folkemord. De mener at Norge finansierer folkemordet. De mener at er sannsynligvis helt enig med NRK sin ekspertkommentator, at dette er tankegodset til Anders Behring Breivik. Og så det de sier liksom at ja, vi kan ikke engang skyte disse menneskene. Det litt der de drar grensen da. Men hele dette surrealistiske tøvet til Amrit Kaur da, bortsett fra den siste satiriske videoen, det tar jo ikke Rødt noe avstand fra, eller andre på venstresiden. De applauderer det. Jeg så et så morsomt innlegg her fra Kirsti Bergstø, denne veldig likhetsorienterte sosialistiske alenemoren og feministen, som bejubler SV sin valgseier, men som overhodet ikke reflekterer at SV på oppløpssiden ble omfavnet av Islamnet, altså en fundamentalistisk, salafistisk ungdomsorganisasjon i Oslo, som da gir henne en klem og oppfordrer alle til å stemme SV. Det ikke én tanke hos Kirsti Bergstø. Jeg ville jo blitt hvis en gruppe nynazister hadde begynt å elske min podd, og sagt at nå må dere høre på Bekkheim og Ness, og vipse masse penger til oss, hadde jeg sagt at nei, jeg vil ikke ha pengene deres, de pengene tar vi og gir til det mosaiske trossamfunn Bekkheim. Jeg vil ikke ha noen som helst med sånne, altså det derfor jeg synes det var veldig deilig når jeg hadde tatt på meg en kippa og var med i synagogen 7. oktober, for da hadde jo jeg vært populær hos enkelte nynazister på grunn av at jeg hadde skrevet kritisk om innvandring, og det var veldig deilig å bli kvitt alle de der gærningene i en fei. Og venstresiden har en lang tradisjon med å lefle med totalitært tankegods, og de tydeligvis ikke ferdig med den jobben ennå. Altså, stakkars Amrit Kaur, jeg klarer jo ikke hisse meg opp mot Amrit Kaur, for at altså Amrit Kaur slår meg jo som en person som at hvis jeg hadde intervjuet henne, så hadde jeg tenkt at dette jo en person som sannsynligvis, altså det jo bestemmelser i Vær varsom-plakaten om å beskytte personer mot seg selv. Og hun tror jeg liksom, hun faller under det. Altså jeg føler ikke noe behov for å liksom kalle inn Amrit Kaur til en eller annen stor debatt, ikke sant? Altså jeg tenker jo at dette jo en jente som har fått en jobb, eller et tillitsverv som hun overhodet ikke var klar for, og så går det gærent, ikke sant? Og sånn går det med oss mennesker. Altså det hadde altså hvis noen hadde vært så teite at de hadde utnevnt meg til overlege i onkologi, altså kreftmedisin på Radiumhospitalet, så hadde det ikke vært lenge før det hadde vært en del forbanna pasienter og sagt at han overlege Ness. Han må dere gjøre et eller annet med. Men problemet her at overlege Ness hadde liksom vært sånn genuint dårlig kvalifisert, men Amrit Kaur representerer til de grader en ideologi, og den ideologien hun representerer det vi, slik som oss gjerne kaller for woke.
og som mennesker som Gaute Skjervø vil si liksom en sånn opplyst mennesker som mot hatprat, og som liksom tar oppgjør med det. Og jeg vil bare si en ting, at det jo selvfølgelig ikke, altså Rødt og venstresiden har ingen som helst skyld i drapet på Charlie Kirk. Det helt greit å mene at Charlie Kirk en dust og en tulling og en rasist. Altså folk må få lov til å mene det de mener. Så jeg vil ikke være noe på sånn heksejakt mot alle som fordømmer Charlie Kirk eller tar det, men venstresiden må forstå at ytringsfrihet går begge veier. Ikke sant? Og det det som problemet til venstresiden, for at venstresiden så selvforelsket at de tror at de alene sitter på sannheten. Og det noe av det jeg tror som, etter hvert som jeg forstår Charlie Kirk, så tror jeg at der ligger hans provokasjon, fordi at han våget jo å gå ut og debattere med dem. Og enda mer provoserende, han vant en god del debatter. Og det det venstresiden ikke tør. Altså venstresiden, den moderne, altså woke-delen av venstresiden, vil ikke debattere ting. Altså det ser vi på tema etter tema, altså enten det kjønn, eller det innvandring, eller det likestilling, nesten hva som helst, så de sånn at dette så opprørende at noen kan mene dette, at de ikke vil ta debatten. Altså et godt eksempel på det i Norge at vi har noe som heter Palestina-podden. Jeg vet ikke om du har hatt, at du har hørt på den, ikke sant? Altså der sier de jo, altså det jo en sånn evinnelig, liksom, de vil jo ikke ha motforestillinger. Altså det helt utenkelig for dem å snakke med en representant for Israel for å forstå hvordan Israel tenker, ikke sant? Altså for vi har venner og familie på Gaza, så det så utrolig opprørende, vi blir så provosert, ikke sant? Jeg inviterte til podden min faktisk, men de ville gjerne det, men de kunne dessverre ikke, for de klarte ikke å sitte i samme rom som en folkemorder. Nei, de klarer ikke å sitte, ikke sant, som en folkemorder. Altså, hva bør man gjøre med en folkemorder, egentlig? Ja, nettopp. Ikke sant, altså, hva hadde vært det moralsk riktige hvis du vinteren 43-44 hadde gått på Rudolf Høss i den norske fjellheimen på ferie? Rudolf Høss var kommandant i Auschwitz. Si at han hadde tatt en norgestur, og du hadde gått hytte til hytte sammen med han, og han hadde fortalt deg hva han holdt på med i Auschwitz. Hva ble du gjort med en folkemorder som Rudolf Høss? Det venstresiden, altså jeg synes det la dem skrike, ikke sant? Du ser, nå var det en annen i dag som en sånn direktør i Fornybar Norge som har vært ute og sleiva og kalt det her for Horst Wessel. Så får han en omgang av Jarle Aabø. Og jeg litt sånn, jeg orker ikke hive meg på den karasonen, for at akkurat denne direktøren i Fornybar Norge, han har, nå gidder jeg ikke nevne navnet hans, men han har jo vært en fjott i sosiale medier lenge. Ikke sant? Han har kommet med beskyldninger og rants akkurat fra en sånn grunn til at jeg bruker, altså det bedre begrep å kalle det for woke enn for venstresiden, fordi at han jo en høyremann, så vidt jeg forstår, tror jeg, at det der han liksom som politikk, sånn at dette her, denne moralske påståtte overlegenheten her går lengre enn partiskillene, altså som ofte så går skillet tvers gjennom partiene, altså ta Mimir Kristjansson. Altså, han en veldig raus, lite woke fyr. I samme parti så finner du Sofie Arana fra Oslo Rødt, som jo virker som en sånn mitraljøse av hat, og som i tillegg jobber i antirasistisk senter. Og Rødt har en jobb å gjøre, da, og det en sånn, på samme måte som vi i høyresiden har en jobb å gjøre, ikke sant? Altså det sånn, vi må, dette her må vi bruke til å snakke mer fornuftig om det, da. Men så må vi også
vi må heller ikke innbille oss at det så veldig, altså det jo ikke noe positivt ved et politisk drap. Altså det ikke noen måte å gjøre det bra. Charlie Kirk død, en familiefar død, hans 2 barn må vokse opp farløse. Det vet jeg litt grann om, jeg mistet faren min da jeg var 11, heldigvis under mindre dramatiske omstendigheter. Han har en enke, altså bare hva det økonomisk betyr i et land som USA med et fattig sikkerhetsnett for de 2 ungene, eller hva forskning viser om unger som vokser opp uten foreldre. Og så driver man da, så hadde du i går, så hadde du jo en sånn norsk-amerikaner som var kalt inn fra i debatten, som da sto der og liksom at dette bare hat, ikke sant? Det veldig trist, men det jo bare hat, hat, hat. Og så det liksom ingen som kan si til en person at hvis du skal se hat, så må du bare gå og ta en liten selfie, gutten min. Så ser jo han hat. Altså, dette jo en person som ikke klarer å møte mennesker som har andre oppfatninger enn deg selv. Altså, hvis du går rundt og blir provosert av at noen mener noe annet enn deg, så det ikke den andre personen som har et problem. Da det du som har en sjelelig psykologisk defekt som gjør at du dårlig tilpasset et demokratisk samfunn med en fri presse. Jeg gjentar, hvis du blir provosert av at noen har andre meninger enn deg, selv ganske provoserende meninger, det være seg om abort eller kjønn eller innvandring, hvis du virkelig klarer at liksom blodpumpa begynner å ta seg opp da, så har du en sjelelig eller psykologisk defekt, og det ikke din meningsmotstanders jobb å fikse det som galt i ditt indre. Det må du jo ta tak i selv, eventuelt i samarbeid med en psykolog eller annet. Og problemet jo at vi har fått veldig mange mennesker som skal løpe rundt og være en slags sånne politi- eller trafikkonstabler i det offentlige ordskiftet, da. Ikke sant? Og så skal liksom hele tiden refse hit eller refse der, ikke sant? Gaute Skjervø i AUF, som jeg oppfatter som en fornuftig fyr, ikke sant? Han har jo den der tendensen, og problemet til venstresiden jo nettopp dette at de må innse det at de bruker dette politisk, og altså de bruker dette for å vinne frem samfunnet, og da sier jeg, forstå meg rett, det helt greit at de bruker det politisk, fordi at det nå en gang sånn politikk skal være i et demokratisk samfunn. Ting skjer, selvfølgelig skal det brukes politisk, men du må godta at andre vurderer det annerledes enn deg selv, og kommer til andre konklusjoner. Du kan ikke, slik som venstresiden gjør, at vi skal bruke det politisk, men det skal ikke andre få lov til. Andre skal ikke få lov til å si noe om det. Altså for meg så dette her, og da sier jeg ikke drapet, for det vet jeg ikke. Det kan være at dette personlig hevnakt mot Charlie Kirk. Det kan være at det viser seg at dette en person som har fått betalt, at Charlie Kirk var utro, altså Gud vet, ikke sant? Altså, det for tiden vises, men det vi vet, og som helt tydelig tradisjonelle medier sin måte å ta dette på, og enkelte på venstresiden sin bejubling av et politisk drap. Og begge tingene visste vi fra før. Vi visste at tradisjonelle medier gir et så farget og forvridd bilde av verden, at man må søke til andre kanaler for å forstå mer av det som skjer. Vi visste også at venstresiden, store deler av den, dypt intolerant, og at hvis de oppdager en som mener noe de ikke liker, så går de etter levebrødet hans. Jeg har ikke noe og noe av lærdom for oss på høyresiden at vi skal snakke om dette, vi skal slåss med argumenter, men vi skal være bedre. Jeg har ikke noe behov for å gå etter levebrødet til en Fornybar Norge-direktør. Han skal få lov til, for min del, selvfølgelig skal han få lov til å fortsette i jobben sin, selv om han har sleivet på internett. Ikke sant? Altså, jeg har andre ting, andre høner jeg kan plukke med Fornybar Norge enn det, men bare vite at den rausheten går en vei.
Du inviterer Palestinapodden til din podcast, Beckheim. De inviterer ikke deg til sin. Og etterpå så beskylder de det at du et representant for en ekkokammer. En folkemorder, en ekkokammerskaper. Sånn at og den dype intoleransen til den gjengen her, altså mange av dem jo bare så sauset inn i det at det veldig lite man kan gjøre, og debatter har du ikke lyst til. Ikke sant? Altså, du får ikke en sånn til å sitte i en ordentlig 3 timer lang debatt og gå i en ordentlig, ikke sant? Altså, woke mennesker vil ikke debattere, de blir opprørt over det, de oppfatter det som trakassering. Og det eneste vi må lære av det at vi må slutte å hensynta sånne folk, ikke sant? Og så må vi legge til den doble standarden som de har i alt. De mener at dette tragiske drapet på den nattevakten, en muslimsk nattevakt, at det skyldes podcastere som meg, mens drapet på Charlie Kirk, det kan de bejuble, og de har ingen del i det drapet. Altså denne doble standarden her. Og det jo ikke løsningen for oss, jo ikke å få en dobbel standard vi også. Ikke sant? La meg være tydelig på det, de har ikke noe skyld i det drapet, det det drapsmannen og hans motiver som har. Og jeg veldig uenig med altså den retorikken som Trump la opp til i går, at, liksom at dette ord og debatt skaper dette. Nei, det blir mye mer hat. Altså det som har skapt dette i USA fravær av debatt. Ikke sant? Altså det jo monokulturen på campus som skaper dette hatet. Altså at du har fått en sånn politisk korrekt monokultur. Ikke sant? Altså Trump sin diagnose foreløpig, at liksom nå skal han også gå etter meningsmotstandere, og det ser jeg også at det enkelte på høyresiden i Norge som at liksom, nå det krig, var det en som kommenterte til meg. At liksom nå må Ness slutte å være så naiv, han må liksom skjønne at nei, det ikke krig. Vær så snill da, det ikke krig. Det har vært et politisk attentat, det skjer til tider. Dessverre, synd, tragisk. Ett alltid ett for mye. Og så det da noen som viser hvor hjertene deres ligger, og hvor mørke de I tilfelle Amrit Kaur, overhodet ikke overraskende. Men det mye farligere med de menneskene som har så mørke hjerter, men som ikke viser dem. Og som tilpasser seg og liksom kommer med dette her trist at Charlie Kirk døde, men ja, det jeg reagerte på i går også. Men nettopp det der men. Dette hva jeg kaller grisesminkere. Det det de driver med. De gnir litt grann leppestift på en ganske autoritær, totalitær, håpløs ideologi, og så håper de at nå skal liksom grisen slippe forbli. Og det vi må gjøre da å fortsette å diskutere den ideologien deres. Altså jeg vil ikke falle ned på det nivået og begynne å si at liksom, de har blod på hendene, eller det tullet der. De har ikke blod på hendene. Ord ord. Handling liksom, det forskjell på altså et tøft debattklima ikke krig. Ikke sant? Og noe annet vi må også lære at vi på vei inn i alvorlige tider, både i Norge og i Vesten. Pilene peker ikke oppover, vår relevans i verden for nedadgående. Og når krybben blir tom, da bites hestene. Ikke sant? Nå har jeg nesten aldri sett en krybbe, og jeg har nesten aldri sett en hest, så urban Ness, men jeg skjønner uttrykket. Ikke sant? At det mindre ta, og da øker konfliktnivået. Og det må vi bare leve med, ikke sant? Og så må vi dra grensen ved liksom direkte opphissing til vold. Men så må også vi tørre å ta debattene, ikke sant? Og den debatten jeg har lyst til å ta med venstresiden jo hvorfor i all verden har ikke dere reagert på Amrit Kaur før? Hvorfor i all verden tar ikke et SV et oppgjør med at en sånn der salafistisk mørkegjeng gir dem bamseklem på slutten av valgkampen?
Altså hvis Kirsti Bergstø feminist, så burde hun jo bli kvalm av det der. Jeg vil jo ikke bli omfavnet av lysglimt. At han sier at alle gode nasjonalister skal se meg. Jeg sa at ikke faen, vi ikke ha en eneste av de, jeg har ikke behov for en eneste av de lytterne. Hvem som helst skal få lov til å høre på meg, men jeg vil ikke bli liksom omfavnet av den gjengen der. Og jeg vil heller ikke ha liksom noe sånn, og jeg er heller ikke med på noe sånn krigsretorikk. Men vi må kunne bruke sterke ord, ikke sant? Altså jeg må jo leve med at mennesker føler, og det må du også, at det noen som mener at det pågår et folkemord. Og når de mener det, så blir de veldig opprørte. Og det må de få lov til å være. De mener jo at det pågår et folkemord. Hvis ikke skal bli opprørt over et folkemord, hva skal du bli opprørt over da? Ikke sant? Så den må vi tåle, og så må vi tåle å ta den debatten. Og så vil man med tiden, så vil det bli tydelig om det var et folkemord. Ikke sant? Det svaret kommer vi til å få. Og da kommer de eller vi til å se veldig dumme eller veldig onde ut. Gitt at det en demokratisk åpen prosess som fører fram. Det liksom det demokratiske, altså det liksom det, altså det demokratiet og det åpne samfunnet sin prosess og metode. Men så har du veldig mange mennesker som vil gjøre seg til overkickadorer i den prosessen. De vet allerede hvor samfunnet skal. De har svaret, de trenger ikke egentlig å snakke med noen. Og det litt sånn som han der fetteren til miljøministeren vår som har drevet og sultestreiket fordi at han skal tvinge seg til et møte med Jonas Gahr Støre, for da skal Jonas Gahr Støre gi ham en plan for å stanse oljeletingen. Kanskje det sånn jeg kan få Støre på podcasten min hvis jeg begynner å sultestreike jeg også? Ja, må han komme til slutt? Dette jo narsissist, ikke sant? Dette jo en kulling, men han blir jo nærmest fremstilt som en sånn tåredryppende idealist, ikke sant? Altså kan ikke du gå ned og liksom prøve å sultestreike mot norsk Palestina-politikk da, Beckham? Ja, jeg prøver det. I hvert fall, jeg tror jeg kunne holdt ut, altså jeg kunne overlevd fint på et par måneder på sultstreik, hadde sikkert hatt jævlig godt av det, ifølge kommentarfeltet mitt. Men altså, det viser jo bare en sånn trassighet og mangel på demokratiske instinkter. Ikke sant? Altså, poenget mitt, og det jo med debatten her nå, ikke sant? Altså, nå må jo vi, altså nå var det en noenlunde fair og åpen valgkamp, men det som bekymret meg i den valgkampen var jo deler av propagandaen til Arbeiderpartiet, for at de kjørte en veldig, veldig løgnaktig og frekk valgkamp. Altså Høyre ble jo helt satt ut, ikke sant? Og nå ser vi det nå som man begynner å snakke om at rentenedsettelsen blir utsatt, og ifølge Arbeiderpartiets valgkamp så var det jo at vi kunne velge å få formuesskatten vekk eller renten ned. Det var budskapet til Arbeiderpartiet i en valgkamp. Altså det desinformasjon, ikke sant? Og så Gauta AUF driver og tror at liksom desinformasjon, det noe bare Russland holder på med. Ja. Eller eventuelt norske podcastere som skal bli rammet av DSA etter hvert, sånn at vi får sensurert. Ja, altså lykke til med det, ja. Jeg skal klare å finne en eller annen måte hvor jeg kan fortsette å snakke fritt, altså. Det kan jeg bare si fra til DSA om, at jeg skal klare å finne en eller annen server et eller annet sted, hvor greiene mine pipler ut. Flytte til Sveits eller Israel og podde derfra. Nei, jeg flytter aldri fra Norge. Men altså, poenget at det her klarer de ikke sant? Altså, de så teite at de i det hele tatt driver og leker med ideen. Ja. Kom og ta debatten da, hvis man tar så veldig feil. Men det tør de jo aldri, og det jo derfor altså der kan jo noe av årsaken til at Kirk ble tatt. Altså han var jo meget mulig at han ble oppfattet som for farlig. Altså han vant debatter. Ja, jeg vet. Og det liksom sånn, det klart at ingen hadde jo lagt merke til Charlie Kirk hvis han liksom dummet seg ut til hver eneste debatt.
og ikke fikk en eneste tilhenger. Det jo når han begynner, og så kommer jo da denne ekstremt fattige retorikken til venstresiden, ikke sant? For de klarer jo ikke å oppfatte en som konservativt som annet enn en underliggende nazist, ikke sant? Altså jeg minner om at Mussolini begynte som marxist og revolusjonær kommunist, altså. Altså det tyske arbeiderpartiet het NSDAP, Nasjonalsosialistische Deutsche Arbeiderpartei, og de hadde en stor fløy av nasjonale kommunister. Der husker jeg jo at Stein Ørnhøi hadde jo en veldig morsom forsnakkelse en gang, denne sentrale SV-eren, hvor han sa at jeg jo egentlig en nasjonal sosialist, jeg. Og det så hvis venstresiden har lyst til å gjøre dette til en sånn merkelappkrig, så kan vi godt gjøre det, altså. Jeg er ikke, men jeg heller ikke med på noe sånn der rødt for å rydde opp inni seg. Men alle visste jo på forhånd at Rødt koko. Ikke sant? Altså Mimir en kul fyr, men han jo samtidig han jo en marxist. Altså Mimir tror at kapitaleierne ikke bidrar med noen ting. At det eneste en kapitaleier gjør å stjele overskuddet til de ansatte, merverdien deres. Det sånn man blir rik, sånn at ifølge klassisk marxisme så det jo en enkel måte å øke produktiviteten på, det å kutte huet av kapitaleierne. Så det liksom mer produksjon per hode. Det liksom den marxistiske veien til rikdom. Og så har man etter hvert til Mimir og andres store forskrekkelse ganske god empiri på at det en oppskrift på økonomisk fadese, da. Men det jo ikke så veldig mye alt vi lærer av sånne tragedier som her. Vi lærer jo ingenting, for at det bare tragisk. Vi visste jo alt fra før. Det klart, liksom, og så kommer nå plutselig alle disse såkalte Amerika-ekspertene, da, Marie Simonsen. Ikke sant? USA på vei mot borgerkrig. Ikke sant? Da sitter hun trygt og god oppe og harsle. Ikke sant? Altså, det også veldig trøtt, da. Altså, kan ikke noen snart liksom, dette mennesker som fra Oslo da, så styrer de USA. De vet alt hva USA skal gjøre. Og likevel så det ingen av dem som får et fett jobbtilbud fra et lobbyfirma eller PR-firma i Washington. Ikke det rart? Ikke sant? Altså sånne geniale eksperter. Og så kommer de inne på NRK, da, noen av dem. Og da liksom den eneste forklaringsmodellen deres på Kirk liksom Anders Behring Breivik. Altså jeg det jeg tenker om i går, da. Ja. Mine tanker om det som har skjedd, og Charlie Kirk for det første det jo må jeg si at det man burde fokusere på aller først i norske offentligheten og media her hvor forferdelig drap dette her var på en familiefar, 31 år gammel bare, og hva han gjorde for demokratiet og ytringskulturen vår, da. Uansett om man enig i meningene hans eller ikke, det på en måte underordnet, det spiller ingen rolle om du enig eller ikke. Han hadde mot nok til å tørre å stå for det han mente, og ikke bare det, men han inviterte faktisk meningsmotstandere til kom og Prove Me Wrong, som var det arrangementet der han ble drept. Det het Prove Me Wrong. Han ville høre andres argumenter mot seg selv, for å høre, kan du overbevise meg om at jeg tar feil? Ja, men så fint da, jeg vil høre dine argumenter. Han satt utendørs og på campus og møtte masse hat, og han reiste rundt omkring i USA og gjorde dette her til populært blant unge, og delta i debatter, og jeg tror han gjorde det morsomt og interessant også å delta i politikk og offentlig diskurs. Han var kjempeviktig for demokratiet, spesielt blant unge. Han var jo et viralt fenomen, og han sto for det han mente, og på den måten så han også noe å se opp til, uansett hva han mente. Det ikke noe viktig hva han mente, men det at han sto for det han mente, og han turte å kommunisere det, og ytre seg og stå for det. Og det noe vi burde hedre, og derfor reagerer jeg på hvordan dette her ble tatt imot i Norge, eller hvordan dette her ble framet, da. Hva slags disposisjon. For eksempel så har jeg vært veldig kritisk til Fredrik Solvang i går, som hadde dette på Debatten. Og
Han kunne valgt å frame dette her som nå ser vi et angrep på ytringsfriheten vår i Vesten. En viktig person på høyresiden, en konservativ kommentator, blitt skutt og drept. Dette et alvorstegn for tiden vi lever i. Hva kan vi gjøre for å unngå at noe sånt skal skje igjen? Med oss i dag så har vi mennesker fra begge sider av den politiske fløyen, og alle omforent at dette her vil vi ikke ha noe av. Han kunne ikke valgt det, fordi at NRK, altså Fredrik Solvang jo betalt av NRK, og lønnet for å liksom fremme NRK sin redaksjonelle linje. Og i NRK sin redaksjonelle linje, du kan si mye om den, men den jo ikke for å ha fri debatt. Altså de hadde liksom Wolfgang V jobbet i NRK. Hadde det vært et eller annet våkent hue på Marienlyst som hadde ønsket fri debatt, så hadde de jo bare sagt til Wolfgang at ok, nå har du et program 2 ganger i uka. Ta inn hvem du vil, og så fikser vi det etterpå. Og så kjører vi på, men altså, den tanken streifet jo ikke NRK, for de kan jo ikke drive og altså, NRK jo altså, den frie tanke skremmende, ikke sant, for systemer som vet hvor løsningen skal være. Altså, det jo det som så altså, Karl Popper skriver jo veldig godt om dette, om hvordan et åpent samfunn vet jo ikke helt hvor det på vei. Ikke sant? Altså et åpent samfunn vil forandre seg, vil tilpasse seg, vil finne nye retninger. Altså vi fryser jo ikke sant? Mens disse ideologiske mastodontene, ikke sant? Altså marxismen var jo liksom den historiske materialismen som en nødvendighet, og sosiale jernlover ville ende der, og det her jo fortsatt tankegods som, altså alle disse menneskene, de vet liksom hvor at bare man får strengere lover mot hatprat, så blir det mindre hat. Altså det ikke lite politisk hat i Russland. Det ikke lite politisk hat i Saudi-Arabia. Altså desto friere ytringsfriheten desto mindre hat det. Og det jo fordi at de fleste av oss, og det jo en fordel vi på høyresiden har, at vi jo så altså hvis du har kommet deg gjennom det norske skoleverket og forholdt deg til NRK, så det jo liksom, altså du møter jo folk som uenige med deg hele tiden. Hvis du skulle bli opprørt hver gang du møtte noen som var uenige med deg, så hadde du jo dødd for lenge siden. Gjort noe annet. Ja, ikke sant? Altså jeg hadde jo en lærer på mine 12 år på folkeskolen som var, altså sannsynligvis så var de alle godt til venstre for Arbeiderpartiet. Ikke sant? Med sånn kontinuerlig mas om det der. Det altså så Fredrik Solvang, han jo liksom NRK sitt lille alibi for at vi har et debattprogram, og så skal liksom høyresiden skal liksom være glad fordi at innimellom så slipper han til et eller annet. Men det liksom sånn, altså jeg tenker jo mer som hvorfor gidder du å se på det, ikke sant? Altså jeg ser jo det her, ser jeg jo etterpå. Og når jeg ser debatten, og så ser jeg gjennom, og så setter jeg det på dobbel hastighet, sånn at jeg bruker minst mulig tid på det. Men det jo ikke, altså det jo bare, det jo altså ikke for innblikk i Charlie Kirk. Altså det eneste liksom for å notere liksom at jeg da ser at det jeg lærer at en del av venstresiden veldig intolerant. Jo takk, men det visste jeg fra før. Men det som provoserer meg enda mer da, på en måte hvordan da, for det første, altså Fredrik Solvang legger jo ut en video i forkant for en sånn teaser til debatten, ikke sant? For det første så innrømmer han at han ikke vet hvem Charlie Kirk var i det hele tatt, aldri hørt om han, og så ramser han opp en hel sånn liste tatt ut av kontekst med ting som Charlie Kirk har sagt, en sånn der demoniserende smørbrødliste med alt vi kan sverte han med, og så sier han, vi tar debatten, ikke sant? Og hva sitter folk igjen med som inntrykk da, hvis man ikke leser mer enn overskrifter? Du sitter igjen med et sånt inntrykk satt på spissen, at ja, kanskje ikke var så ille at han ble drept allikevel da. Sånn som jeg hørte veldig mange mennesker si rundt lunsjbordet etter at Trump ble skutt, heldigvis ikke drept, med at ja, han der skytteren skulle jo ha truffet, hadde jo vært bedre hvis han traff. Det den samme typen retorikk som man ser, som så usmakelig, som så frastøtende. Ja, men jeg synes jo det fint at de viser kortene sine. For at altså, vi må jo slutte å tro at altså, mye av den moderne venstresiden ikke tolerant. Mye av den moderne venstresiden syns, altså de mener at meninger bør sensureres. De mener at du og jeg, vi kommer med hat. De mener ord vold, ikke sant? De mener ord vold, at det ikke noe skille der mellom ord og mikroaggresjoner, ikke sant? Altså hele den der suppa der, liksom. Altså, og så må vi si at det vi uenige i.
og så Ja, får ja. vi ta det derfra, liksom. Det vårt middel. Så vi får liksom bare, ikke sant, altså vi har ikke noe, jeg kommer aldri til å gå inn for å liksom innskrenke ytringsfriheten til Fredrik Solvang, ikke sant? Altså Nei, jeg synes vi han kan må si bruke hva han vil. ja, Ja, altså ja, ja. vi kan bruke skattepengene våre på noe mer fornuftig enn NRK. Ja. Det mener jeg. At liksom, altså, Jeg også tenker det, jeg vil også bare Ja, avklare det, at jeg mener, ja, altså Fredrik Solvang kan si akkurat hva han vil, og det ja, som ja, så fint med det, at det gjør jo at jeg også kan si akkurat hva jeg vil, og reagere på hva ja, han ja, sa. ja. Det Det er betyr jo ikke at liksom, noen skal dø for det, ingen skal bli drept, ikke noe attentater, ikke nei, noe nei, vold, men men vi det er, lar argumentene våre møtes i stedet ja. for at vi fysisk Og så må vi møtes. bare si at liksom, vi som har beskrevet venstresiden som en ganske autoritær gjeng, ja, Mm, det synes jeg vi har rett i. De smiler og jubler og tuller med at Trump nesten blir skutt, mm, og de kommer med ironiske menner om at Charlie Kirk blir skutt, og hvis du hadde blitt skutt da, så vet du hva ja. de ville sagt. De ville snakket om den ekstremt provoserende podcasteren Henrik Beckheim som Folkemordfornekter. folkemordfornekter, folkemorder, og som inviterte inn den gale høyreekstremisten Ness. Ikke sant? Og så ville de funnet et eller annet klipp av oss som ble sausa helt ut av kontekst, og så hadde det kommet en eller annen ekspert på NRK som hadde sagt at dette her minner jo litt om Anders Behring Breivik. Ja, ferdig Og med så, han, ikke sant? og så For da behøver man var vi ikke ha ferdig med det. noen vonde følelser for at han ble drept, ikke sant? Nei, Det blir mye ikke sant? lettere å Altså, forholde seg til ja, drapet. lettere å forholde seg til drap. Så vi må jo bare fortsette. Men altså, vi vil jo noe annet. Vi vil jo ha et åpent samfunn. Så vi Ja, må ja. liksom, altså, og det fine med det er at jeg tror jo at man får jo aldri overbevist. Altså, Amrit Kaur hinsides, ikke sant? Hun kommer til å sitte der med noen sånne venner og rope bro og tro hun revolusjonær. Mm. Men poenget er at man får overbevist andre, ikke sant? Det liksom sånn, hun The hinsides. silent majority, som Ja, sitter ja, der ja. litt sånn på gjerdet. Det er de som er verdt å dytte på, ikke sant? Og jeg tror den venstresidens intoleranse og frykt, merk deg det, at de er livredde for alternative stemmer. Mm. Det er kjempefarlig, de vil kansellere alternative stemmer, de må ikke på NRK, de må ikke sant? Altså, det er reaksjonen her, at nå må vi, ikke sant? Nå som vi har begynt å skyte høyrefolk, så må vi i hvert fall kansellere dem. Ikke sant? Og så må vi, og der må vi også dra en grense på høyresiden, at vi må ikke applaudere hvis nå Trump begynner å skal liksom innskrenke ytringsfriheten fra høyre. Nei, det er jo helt feil vei. Da vinner det jo de. Da vinner jo de som skyter folk, fordi da innskrenker jo muligheten til å snakke. Nei, altså det er den der, altså han morderen må bli tatt, han må få sin straff, og så finner vi vel ut hva som motiverte ham, forhåpentligvis. Men det vi allerede vet, er hvordan venstresiden tar det. Det jeg synes er skummelt, er hvordan vi så i dag, så la jeg et bilde på Facebook at man allerede nå ser tagginger på veggen, at kill all Charlie Kirks. Sånn at dette synes vi var en god idé, nå må vi gå etter resten, ikke sant? Tilsvarende folk. Og at det der skal få grobunn, at det der skal bli noe man bygger opp under, det er jo helt... Ja, men det er jo det, altså, det er jo liksom, se på Sofia Rana da, denne Rødt-representanten. Ikke sant? Dama står jo, skal eie gata, hun roper jo på vold. Altså og igjen, liksom sånn, de er Hamas-tilhengere. Selvfølgelig er Hamas-tilhengere voldelige. Altså, det er liksom sånn, hvis ikke de er voldelige, så er det jo bare fordi at de venter på anledningen til å bli det. Altså for dem så er vold et gyldig politisk virkemiddel. Og de viste 7. oktober hva slags vold i tillegg som er gyldig, og de viste i tillegg at dette er vold som de gjerne vil filme og kringkaste. Og det er det samme med Charlie Kirk. Det er klart at et av motivene her kan være å skape frykt hos mennesker for å ytre sin mening. Ikke sant? Og det samme er ja, sånn som hos oss, og så har det jo vært politiske attentater på den andre siden også, ikke sant? Og det er klart at liksom, hva er svaret med det? Man må synge med det nebbet man har. Apropos synge det nebbet vi har.
Ja, og så får de ja, Apropos det å synge med nebbet vi har jo liveshow i den 20. september, så skal vi på scenen. Og ja. vet ikke hvordan det blir for deg, Ness. Er du bekymret? Skal du ha på deg skuddsikker vest og stå på Nei, scenen der og si det du mener? Ness har så mye muskler og flesk at det må virkelig skarp ammunisjon for å komme noen vei her. Og skal jeg daue, så er det liksom å daue mens man sier meningen sin, er en slags stolthet i. Så det der tar altså siden jeg har fått så mye trusler siden jeg engasjerte meg i denne debatten her. En gang har jeg gått til politiet med det, og de sovnet jo før jeg var ferdig med å prate med dem. Så det der gidder jeg ikke uro meg med, og man kan ikke la bølla vinne. Det er bare ikke søren. Altså, og ikke er frykten veldig stor heller. Ikke sant? Altså, det er ikke noe. Altså, Norge er et helt annet sted. Norge er ikke på vei dit, og Norge kommer heller ikke til å bli USA. Altså sånn politisk sett, altså vi er et mye mer homogent samfunn med mye mer klare rammer, ikke sant? Og det ser du jo med Amerika. Ja, enn så lenge, og vi kommer til å fortsette å bli det, blant annet fordi at vi driver podcaster. Altså, dette kommer til å gå bra. Ikke sant? Altså, jeg har ikke noe tro på, altså det kommer ikke til å bli borgerkrig i Norge. Det kommer til å være lov å si at man er Israel-venn i Norge. Det kommer til å være lov å si at man synes statsministeren lyver. Ikke sant? Altså dette er noe. Men en ting er om det er lov, og sånn juridisk sett, det tror jeg kommer alltid til å være lov, for vi har sterke juridiske rammer i dette samfunnet, men en annen ting er hva ytringskulturen og ytringsrommet tillater i det sosiale nivået. Ja, men det går riktig vei, ikke sant? Fordi at meningskorridoren i Norge, tenk deg NRK på 80-tallet, da sitter Kristin Halvorsen og slarver om hvordan Carl I. Hagen snakker om muslimer slik nazistene snakket om jødene på 30-tallet. Det var helt comme il faut på 90-tallet. Og det er klart at hvis det hadde funnet podcaster eller et eller annet på 90-tallet da, så hadde jo det eksplodert og tatt av da. Folk vil ha mer informasjon. Og det er massemediene. Altså den veien her går fra de første avisene, ikke sant? Så begynte det her å spre seg. Og den ånden der tilbake på flaska, det får du ikke. Ikke sant? Og det er liksom, men igjen, altså, vi mennesker har jo det er veldig vanskelig å være menneske, fordi at vi gjentar så mange av fortidens feil hele tiden. Ikke sant? Ta som Mimmi Kristiansson, da, som er en fin fyr med et bra eksempel å bruke. Ikke sant? Altså, Mimmi Kristiansen tilhører en bevegelse som liksom har tatt feil hele tiden. Og så gjentar han og vil fortsette feilen. Og så kan vi si at hvor mange ganger skal vi egentlig måtte diskutere om marxisme er så lurt? Ja, vi må fortsette å diskutere det, ikke sant? Og så blir det, og så vil han, og så har jeg andre tankefeil. Ikke sant? Altså, alle har vi ting vi mener som er ganske koko. Ikke sant? Vi trenger hverandre til å korrigere. Ja, ikke sant? Altså, det er prosessen som er viktig. Det er det vi må verne rundt nå. Og i den prosessen så sitter hverken du eller jeg på sannheten, men vi er et element i prosessen. Og det er det store deler av venstresiden ikke har forstått. Og det er det jeg tror kanskje drapet på Charlie Kirk var et forsøk på å stoppe. Og de kommer ikke til, altså jeg skal ikke uttale meg om USA, men i hvert fall i Norge så kommer de ikke til å lykkes. Og hvis du vil bidra til at de ikke lykkes med å stanse prosessen, så kan du kjøpe deg billetter til liveshowet vårt den 27. september på Røverstaden, Oslo Konserthus, og jeg tipper at dette her kommer til å bli et viktig tema. Charlie Kirk og forsøket på å stanse ytringsfriheten kommer vi til å snakke om. Vi kommer til å bli debrief etter valget. Hva skjedde egentlig under dette valget? Hvordan klarte rødgrønn side å vinne om igjen? Vi kommer til å snakke om hvor blir det av penger med Sindre Vig Nordby, hva skjer med all denne offentlige sløsingen? Videoen hans har jo blitt sett 3 millioner ganger og blitt et viralt fenomen. Og vi skal ha Tonje Gjevjon og snakke om kjønnsideologi. Og finnes det egentlig mer enn 2 kjønn, eller er det lov til å si at det finnes 2 kjønn? Hvor mange kjønn mener du det finnes, Henrik? Akkurat 2. Akkurat 2, ja. Jeg må jo si at etter å ha sett
debatten det siste døgnet, så blir jeg jo fristet til å si at det finnes to kjønn, men at et forbausende mange, både menn og kvinner, liksom et slags sånn tredje kjerringkjønn, da. Hvor de driver og sminker i sånn grisesminkekjønnet. Det mitt så jeg akkurat i dag så heller jeg litt til at det nok liksom i hvert fall på venstresiden så det i hvert fall et eller annet sånn merkelig kjønn ute og går, som en sånn veldig trist at Charlie Kirk døde, men men det var jo litt greit da. Ja, det var ikke jo den verste som kunne dødd. Han fikk jo litt, du får jo litt det du ber, altså hvis du, som jeg sier til ungene mine, at hvis du liksom leker med fyrstikker, så kan du bli brent, vet du. Det var det noen skulle sagt til Charlie Kirk. Du leker med fyrstikker, Charlie. Da det sånn det går. Ja, det må du bare regne med. Så det det jeg skal si til ungene. Når jeg møter ungene til Charlie Kirk, så skal jeg si at faren deres lekte med fyrstikker. Han drev med hatprat, og da det sånn som skjer. Sånn som meg, jeg så snill, jeg vet du. Jeg så utrolig snill at jeg faktisk vet hva alle bør mene. Jeg trenger ikke engang diskutere med dem. Jeg kan bare sitte her og være snill. For hjertet mitt ærlighet, og jeg eier ikke et ondt gen i kroppen. Og det merker jo du nå. Ja, vi så snille, vi så snille, for vi kan være drittsekker privat, men vi har de rette politiske holdningene, og da man et godt menneske. Da du korrekt, og du på linje med staten, og staten på linje med deg, og da du i mål. Det alt bra. Vi nærmer oss en slags slutt nå. 27. september, liveshow Røverstaden. Hvorfor burde folk komme dit? Hvorfor skal folk komme og se oss der? Fordi vi skal med intelligens, humor og kunnskap, så skal vi streife gjennom de store temaene i vår samtid, og vi har en samtid som ufattelig spennende, og hvor det veldig viktig at vi gjør den reisen. Veldig bra. Tusen takk, Ness, og tusen takk til alle dere som har lyttet på Beckheim og Ness i dag. Vi ses nok igjen ganske snart. Hjertelig takk.